damn phones. Babylon's can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but figured I should stick to drugs. Son los que tienen ayuda. Jeg fikk beskjed om at her kan det være med speakeret ditt. Jeg vet ikke om det er rasfare eller noe for noe. Jeg vet ikke om jeg skulle ha en kjellhold eller noe. Det var for litt, men. Der ja. Og der har de skyter oppover. Kan jeg ta et bilde mer? Jeg kan ta et bilde per bilde bakover, så slipper jeg å gå tilbake igjen. Til dere som irriterer dere over at jeg tar bilder mens jeg filmer. Eller se på mine filmer og irriterer over det. Ikke se på filmene. Ta heller og så. Se på noe annet i stedet for. Sånn der. På materialene uten på ræva. Det er ikke noe mer enn her nå. Det ser nesten ut som det er en gang til oppi der. Ja, det løkta mi på samme armen som kamera. Nå ser vi bare å tråkke igjen her. Uten å tråkke igjennom her. Sånn. Så man ser det litt her. Jagger faen er en gang opp der. Synd å ikke nå holde meg inn, men jeg klager med kamera, altså. Jeg må filme et kamera om gangen her. Nå går jeg over til fotoapparatet, tenker jeg. Jeg ser opp der nå. Det er det samme hjulet enda. Der tar ikke jeg sjansen å gå opp, altså. Skoene mine tåler ikke ned igjen her. Men jeg prøvde å skyte seg oppover. Nå stikk jeg ned før jeg tar seg ned her. Ja, da stakk vi ut. Bare pass på at jeg ikke sklir ut her. Ja.
Her er glass og dritt. Det er ikke glasset som begynner meg, det er spiker her. Sånn. Nå skal jeg og Arne hjem igjen, ikke? Jeg er faen meg trøtt og sliten etter den dagen her. Da avslutter jeg. Takk for at du så på. Ikke glem å like. Ja, altså gi en tommel opp. Jeg beklager filmen med en hand her, men jeg hadde ikke noe hodevann på meg nå. Så da ble det sånn som det ble. Ikke glem å gi en tommel opp for å like, del, subscribe. Hvis ikke du har gjort det allerede, så trykk på bjelleknappen for å holde deg oppdatert. Det kommer flere sånne videoer fremover. Ha det godt.